Yo, hei sammen folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til vlog 201! Nå har vi passert 200-tallet, det er så sykt å tenke på. Uansett, i dag er det en fantastisk dag her i Drammen. Det er sol, det er 23... Gjetter 22-23 grader i sol. Nei, 25 grader i sol, kanskje 20 grader i skyggen. Veldig digg. Nå befinner jeg meg på Åsida, for jeg skal opp en tur til Simen og chille med han i dag. Hva synes du om vlog 200 i går forresten, folkens? Hvis du ikke har sett den, så burde du gå og sjekke den ut. Den var litt kul, var det ikke det? Kommenter igjen på hva du synes om den. Og hvis du liker videoen allerede nå, hvis du ikke har noe bedre å gjøre. Hei, Simen! Hallo! How's your day been? Veldig bra. Våkna for 4 timer siden. Oi, såpass! Jeg også. Jeg har tatt for 6 timer. Nå er vloggen er ute. Wow, det er god stemning. Og jeg har på meg Simens graduation-hatt fra EF. Jeg møtte noen abonnenter på Melon. Ok, burde folk gjøre det? Ja. Ok. Hei. Hei, Simen. Hei, hei. Hei, Simen. Simen! Simen, du er like hvit som en... Hvit? Jeg er mest brun, jeg er brunest. Ja, det er sant. Jeg er like brun som her, nå har jeg ikke det. Bror. Jeg heter Henning Mytte, og jeg skal gi en liten vlogg for dere nå. Hei, hva gjør du? Spinner du? Ikke vær sur da. Ja. Ha det bra! Ok, gutta, er du klar for å dra på Kiwi, eller? Ja. Skal kjøpe en sixpack med Red Bull. Oi, det er fint. Game hele natta. Det er fint. Ses! Nå er vi på Kiwi. Wow. Dere, gutta, er dere glad i å være på havet? Det jeg liker best med havet, er når det er ekstra mye bølger. Du skjønner ingenting, jeg blir så jævla sur at jeg blir rød som en tomat. Brøver, du er så sykt slem, altså hjertet ditt er så jævlig kald. Neida. Hva sømmer du? Simen, du er like hvit som en... Hvit? Jeg er mest brun, jeg er brunest. Ja, det er sant. Jeg er like brun som her, nå har jeg ikke hatt noe. Wow, så den jenta i sted, hun hadde sykt fin... Hæ? Ass. Åh, gutta, se på den dama, hun hadde sykt fine brød! Nei, hva var det? Er du sulten? Nei, vent da, om min. Det var sikkert. Er du tørst og sulten? Her er vannmelon! Nei! Vi lager hus. Vi lager toilet paper fort. Det er drit. Vi skal ikke lage med first price her da, Simen. Nei, men da må vi ta bort alt bak. Hvordan skal vi gå på? Må vi uansett da? Nei, det er bedre her. Det er akkurat derfor vi må ta. Man kan kun stå nede her. Ja. Skal du flytte til Göteborg, eller? Jeg skal, ass. Jeg har flyttet. Og så filmer dere? Ja, vi har YouTube-kanal. Over 10.000 YouTuberer, ikke sant? Ja, men dere må spørre først, da. Nei, vi filmer bare oss. Vi filmer ikke logoen. Nei, vi filmer ikke logoen. Utrolig, ikke sant? Men ikke sant, det var akkurat det som var planen. For han skulle liksom holde den oppe sånn at det ikke falt ned igjen. Nettopp. Men det ble litt sånn vanskelig, for nå kommer ikke han seg ut igjen, så nå må vi ta han ut igjen. Ok, klarer du å klippe gjennom her? Altså, det er utrolig bra YouTube. Eksperiment, da. Ja, men liksom først, dere må spørre. Ja, jeg skjønner. Dere kan ikke bare... Ja, ok. Da vet du det neste gang. Ja, det er bra. Ja. Ta den, da. Så det er dum, ass. Se tilbake deg, Kommer du? Nei, må jeg ta den. Ja, gutta, chill litt, da. Ja, gjør litt shot, da. Nå vær snill og stamme den fint. Jeg stalte opp for... Hvordan går det sangen din, dere? Bokken ikke, nei... Kan du synge den?
kan du synge den? Bok og nikk, okay. Bok og nikk og nei. Bok og nikk og nei og stu og så kring. Danser for deg og slett om. Nei. Nei. Hvordan er det din da? Ja. Stormoy, jeg har det bra. Har du det bra? Ja. Liker du å fiske? Ja. For du er min venn. Du er min fiskevenn. Se! Og hør! Se og hør samtidig. Berber, spør meg om jeg har det bra. Har du det bra, Henning? Jep! Du er så ekstra fin, Simon. Takk. Det var bra. Visste du at dette her er ditt apotek? Det er ditt. Faren er skjegg, hva skal jeg si? Når er det jul? Når er det jul? Nei, men Birver, her er det igjen jo. Her er jo ditt apotek. Mitt apotek. Det er bare en per apotek. Skal du gjøre det, eller? Ja, ja. Du må bare få magen oppå. Han skal gå opp dit, og hvis han klarer å ta push-ups opp der, så skal vi alle sammen gå og følge ham på Instagram, ok? Ja! Nei, det er tål. Bro, jeg har ikke råd til penger nå. Du, det er shout-out på Instagram her. Folk begynner å følge deg hvis du klarer det. Bro, det er knusen. Det er jævlig skøy. Du må gjøre det. Er du dum, eller? Du må ta en. Håper det kommer en politibil nå, altså. Ok. Birra! Hva er Birvir Farag, alle sammen på Instagram? Følg han! Ho, ho, ho! Politi, politi, politi! Der, der, der. Øy! Fy faen! Fy faen! Hva gjør man ikke for shoutout? Oppe taket her også, eller? Ja! Ser! Enda en shoutout! Burvur! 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 Nå må dere følge ham, folkens! Burvur, Farag! Burvur, burvur! Burvur, burvur! Hva sa du så? Ja, klarer du det? Please! Jeg har gjort en dritt på vloggen enda. Ja, du har ikke gjort noe for denne vloggen. Kommer du opp her, da? Ja. Oi! Må ikke skitne til poloen. Nei, det var ikke. Oi, oi, oi! Birver! Ho, ho! Birver! Ho, ho! Nå er det i hvert fall jenter! Og jeg skal på jobb. Er det bare hjemmeøster? Hjemmeøster, klaus. Det er sånn hard kanter da. Du beviser jeg som er. Fuck det, man! Gi meg tørstommer, man! Nei, men hei, Fredrik! Hvordan går det med deg? Takk for sist. Hei. Hvordan går livet? Det går veldig bra. Ok. Birver, Birver! Ned og ta! To push-ups! To push-ups nå! Flink ut. Du er kremen. Ja, nå! En dans! La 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 la! Er det da? Ja, ja, koselig. Ja, da. Sånn, nå må dere ta dere en tur og gå en tur nå da, gutter! Ja. Ja, viktig, vet du. Det gjorde mye sånn der. Jeg vet ikke hvem er som bor der. Nei. Hvem er som bor der da? En narkomaner. Oi! Det passer på. Ja. Ja, bra. Det var en pass på de gule. Ha en god kveldag, gutter. Takk det samme. Takk det samme, ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Ha en fin kveld. Det var lettest dag, sammen med gutta i går. Det har betydet at jeg har sluttet vloggen, bare så på. Hvis du er liten, ta deg inn en tommel opp. Hvis du er liten, ta deg inn en tommel opp for deg. Så ses igjen i vår lukken. 14 eller 14 minutter, så ses vi. High five.